desto eldre du ble, desto ble det, var det en periode med mye graffiti og tagging. Ja, hallo. Og så, men fikk du fant du telefonen din? Ja, ja. Det greien der faen meg. Men la det ligge ute. Ja, den hadde jeg. I bakgården så en nabo som har bare plukket den om å kjenne det riktig. Det kjempeflaks. Jeg kommer og leverer den på bare skart på fire. Apropos det der greiene, hva sa de? For det kuleste hadde vært om de kunne komme til oss og lage drinker. Det behov for. Herlig, takk skal du ha. Vi snakkes om. Vi snakkes. Hei. Hei. Ja. Vi fikk, vi hadde bråk med en gjeng fra Torsodalen som kom opp her og prøvde å rane meg en kompis. Og så ga de ikke gi fra oss pengene, og så ble de tatt av politiet, og så ble de politianmeldt. Og så noen uker etterpå så kom de liksom for å hevne seg, og så fulgte de oss opp på en fest i Maridalen. Så kom, men da gjorde de ikke noe, så kom vi ned hit, og da kom vi ut av bussen, og så bare går de til angrep oss. Så fikk jeg to flasker i hodet, og husker jeg løp inn bak det skuret der, så kom de etter meg med kniv og sånt. Der er det faktisk en tegne vår. Det her, jeg tror det var Cans Take Action eller noe. Cans Take Action og KFS og Karafas Sahara.